Det starta i 1993. Da hadde jeg veldig smerter i kroppen. Veldig smerter i leddene og hodeverk, som ofte slo ut i migrene. Jeg fikk et prolaps i ryggen, så de begynte å undersøke det. Og de trodde kanskje det kunne være tegn til at det var det som gjorde smertene ellers rundt i kroppen, fordi at jeg belasta kroppen feil. Så jeg ble operert for prolaps, og... men smertene fortsatte. Og jeg ble veldig stiv i leddene og jeg gikk stadig til lege. Og eh, eh, smertene ble bare verre, og jeg fikk medisiner for både det ene og det andre. Men så, til slutt, så tok legen min for at jeg var hypokonder, for det var så mye så jeg fikk plaga med, da. Uh, for jeg hadde støtte stadig. Uh, så han sa at uh, jeg måtte bare gå hjem og slappe av. Og vist, uh, jeg fikk jo veldig høyt blodtrykk, så han uh, sa at hvis blodtrykket ble verre, så Eller rett og slett hodeverken ble verre, så måtte jeg bare kontakte legevakta om kvelden. Og, uh, og det måtte jeg bare, fordi at jeg hadde så hodeverk. Og da ble jeg kjørt ned til sykehuset med øh, jeg måtte, De måtte hjelpe meg inn i sykebilen, for øh, jeg klarte ikke å gå ned trappet, de to trappetrinnene hjemme, og, for jeg var stiv i leddene. Og da jeg kom ned til sykehuset, så spurte de hvorfor jeg ikke hadde kommet før. Og da sa de at... Øh, de trodde kanskje det kunne være noe med lungene. Jeg hadde veldig leddsmerter. Men da ble, om natta ble jeg kjørt inn på eh, røntgen. Og eh, da fant de jo at det var noe galt med lungene. Og eh, jeg ble kjørt eh, videre til forskjellige undersøkelser, og eh, til slutt så trodde de at de hadde fått kreft. Eh, jeg kom inn på tirsdagen, og på fredag ble jeg sendt hjem og øhm, det var jo et sjokk da å reise fra sykehuset på Perm og vite at jeg hadde kreft i lungene, for det var jo øh, i utgangspunktet dødelig. Og Og øh, jeg skulle tilbake igjen på over helger, og da var det flere undersøkelser jeg måtte ta, og masse medisiner. For øh, leddsmerten var veldig jeg var veldig stiv, så jeg kunne ikke bruke fingrene eller, eller gå, mest for det virka så. Og da ble jeg satt på høy dose med kortison og prøvde det en stund. Og så måtte jeg også gå over på cellegift, og det var smertene. Og øh, øh, julen, samme år som jeg fikk lungekreftdiagnosen, ble jeg sendt til Rikshospitalet. Og da, etter et opphold der så fant de ut at det var sarkodose, antok de. For eh, de celle, eh, de lymfekjertlene som lå i lungene, var blitt eh, mindre. Etter at jeg hadde fått kortison. Så da eh, antok de at det var sarkodose. Og jeg begynte med andre medisiner, og lymfekjertlene ble mindre. Og smertene ble mindre. Så det var jo kjempedeilig.